Det er ikke med. Artig! Da ønsker jeg velkommen til Strømsbukta Kajak og Gin. Vi er på kajaktur ute på Senja, og da skal vi, og vi sitter i fjæra, vi har strand her, og da skal vi selvfølgelig smake på fjæra gin. Vi skal ha forskjellige tilbehør i dag. Vi har litt druer, tyttebær, vi har stjerneanis, sitron, lime. Så vi har det meste som en liten bar skal ha. En dash gin oppi hver. Så har vi tonic. Vi har et par med druer. Tyttebær. Så må vi røre. Så tester vi. Skål! Han var sterk og god. Skål! Den var god. Var den god? Mm-hmm. Var sterk? Nei da. Hva sier du sånn? Mild og fin. Mild og fin? Janne, er du enig? Perfekt. Og litt sterk. Ja, han var litt sterk. Er du fornøyd, cowboy? Hei, fri! Har du lagt det langt til deg? Hei, fri! Et signal og